Hei! Dette er leiligheten Kroftova 1 soverom. Det er en leilighet med et soverom, som dere hører, stue, kjøkken og et bad. Leiligheten har faktisk ganske god standard. Ligger ikke helt midt i sentrum av Praha, men det tar ca. 3-5 minutter med trikken herfra, så er du i sentrum. Passer veldig godt for deg som skal ha litt rimeligere overnatting. Totalt sett så kan vi lage 6 sengeplasser innen leiligheten. Og er dere 6 stykker, så blir det jo veldig rimelig å bo i denne leiligheten. Velkommen! About to come.